Howdy, howdy. Nå skal vi gjøre oppgave 22. Der ser vi at Sandra, hun skal da kjøre moped. Vi får inn Sandra her. Skrive navnet hos et så vi husker hvem hun er. Sandra, hun skal kjøre moped. Og da bruker hun 0,2 liter bensin per mil. Og så står det at vi skal lage en figur. Vi ser om vi kan få det til. Vi skal lage, ikke en figur, men vi skal lage en graf. Der x, altså vi skal ha en x-linje. Den skal være antall mil. Og y, oppover det. Den skal være antall liter som hun bruker. Så x-en skulle altså være kilometer, eller mil. Da står det at den skulle være mil. Nå må vi ikke skrive kilometer da. Den skal være mil. Og så står det at oppover så skal det være liter. Så y-en skal være liter. Så hvis nå vi tenker at hun kjører noen mil sånn innimellom. 1 mil, 2 mil, 3 mil. Så står det at hvis hun kjører 1 mil, da bruker hun 0,2 liter. Det vet vi. Det er egentlig bare det vi vet foreløpig. Og så vet vi en ting til forresten, det glemte jeg å si. Og det er jo at vi vet jo, hvis hun ikke kjører i det hele tatt, hvor mye bruker hun da? Hvis ikke hun kjører noen ting, hvis x-en er lik 0, voldsomt der, skal vi se. Hvis x-en er lik 0, da kjører hun heller ingenting. Da får hun heller bruker heller ikke noe bensin. Kjører hun 1 mil, så bruker hun 0,2. Så er vi et punkt der. Og da kan vi jo bruke grafen her, og så skal vi trekke en linje. For nå har vi 2 punkter. Så skal vi trekke punkter mellom de to. Trekke en linje mellom de to. Det ble ikke mye fin den linjen. Så trekker jeg en linje til her. Ok, vi trekker enda en linje da. Sånn, kan vi treffe? Vi traff nesten. Jeg håper dere skjønte hva jeg ville frem til her, så jeg er ikke så ekspert ennå på disse teknologien. Men det vi i hvert fall har gjort nå, vi har trekket en linje, vi forklarer at y er lik 0,2x. Hvordan forklarer vi det? Vi forklarer det veldig enkelt, for dette kan dere så godt. Det forklarer vi med at hvis vi går ut, altså hvis vi går ut 1, her, så går vi opp 0,2. Og da må vi huske det at oppover det er y, og den bortover der er x. Så hvis vi sier da at a, det er stigningstallet, er lik 0,2 delt på x-en som er 1, og hvis vi nå tenker at 0,2 delt på 1, hvor mye er det? Det er 0,2. Da er a. Det er det samme som 0,2. Vi er med så langt, er vi ikke det? Så skjer det noe. Og det er at vi har en ligning som er sånn som dette her. Y er lik 0,2x. Kjenner dere igjen den? Hvis jeg skriver pluss 0 bak den, kjenner dere den igjen da? Hvis jeg skriver noen her, y er lik ax pluss b. Eller, nå skriver jeg den sånn som den skal stå, y er lik 0,2x. Så står det, forklar at y er lik det. Det betyr at stigningstallet som vi har her, 0,2, det er så mye denne grafen, den linja som vi har her, den som er der,
den stiger 0,2 i hvert punkt. Og det i rett linje. Så kommer spørsmålet her oppe. X og Y proporsjonale størrelse? Da kan vi, skal bare lage et lite sånn mellomrom her. Det proporsjonale størrelse? Ja eller nei? Det to ting som kreves for at det skal være en proporsjonal størrelse. Den ene er at det rett linje. Y lik 0,2x i rett linje? Svaret ja, det jo. Og nummer 2, stiger grafen likt i alle punkt? Nå sjekker vi bare ett punkt, men hvis vi går videre opp igjennom og lager akkurat samme avstanden i grafen som det var fra før, så kan vi sjekke det. Hvis vi for eksempel går opp 3, går vi opp til 3 her, og så går vi bortover den veien. Og så får vi et punkt her. Da har vi gått opp 0,6, og så har vi gått bort 3. Nå skriver jeg dette på toppen, dette blir litt rodete, men hvis jeg skriver på toppen her at A lik Y delt på X, det var det vi kunne fra før, så finner vi ut at A lik Y, hvor mye var det? Det var 0,6, delt på 3, så finner vi ut at A lik 0,2. Altså, stigningstallet som jeg skal tegne med rød farge, så vi kan få så mye farge her. Stigningstallet her 0,2, det var i 1. Mellom disse to. Og så fant vi ut at stigningstallet 0,2 i dette punktet mellom disse to. Og da kan vi forutsette, da kan vi si at vi kan være enige om at stigningstallet, eller at A stiger jevnt i alle punkt. Hvis det oppfylt, punkt 1 og punkt 2, da har vi en rett linje.